God morgen alle sammen, og hjertelig velkommen til et nytt konjunkturbarometer. Mitt navn Arne Austrei, og jeg leder SR-Bank. Vi har igjen spurt 600 bedrifter totalt fra Vestland, Rogaland, Agder og Stor-Oslo hva de tenker om sin økonomiske situasjon nå, og hva de tenker om fremtiden. Og så har det vært en spesiell tid, og så er det en spesiell tid. Og jeg tenker selvfølgelig på covid-19. Vi har sett at korona har gitt et betydelig aktivitetsfall. Inn mot sommeren så var det noen bransjer, noen bedrifter som hadde litt aktivitetsøkning gjennom sommeren inn i høsten. Men det er fremdeles betydelig usikkerhet, og totalt sett er det lave forventninger for 2021. Og så ser vi at ledigheten har falt betydelig siden april, men dessverre stabilisert seg på et høyere nivå. Og så håper vi jo at dette skal bli bedre fremover, men vi skal snakke litt mer om det nå, og før vi går videre skal jeg gi ordet til Tor Christian Haugland, som er kommunikasjonsdirektør i banken. Vær så god, Tor Christian. Tusen takk, Arne. Og jeg skal gjøre mitt til at vi klarer å få en sending som gir dere som følger oss, og dere som ser sendingen i etterkant, verdifull innsikt, som gjør det enklere for dere å kunne navigere i et relativt urent farvann de neste 12 månedene. I tillegg til at Kurre skal presentere funnet fra konjunkturbarometer, så skal vi også få høre Tone Grindland, NHO-direktør i Rogaland, sine synspunkter og sine refleksjoner, og så skal dere få møte en som virkelig har omstilt seg i den forstand at det etablert et selskap, og da er det Desert Control, Ole Christian Sivertsen. Men jeg tenker vi begynner rett på resultatene, Kurre, og jeg vil gi ordet til deg. Tusen takk, Tor Christian, og tusen takk til alle som ser på. Det er mange seere, det er veldig kjekt. Vi lever jo i en veldig spesiell tid, og jeg tror at mange opplever situasjonen og har opplevd den som veldig alvorlig, krevende og usikker, både på grunn av det helsemessige rundt korona, og som følge av de tiltak som man har tatt for seg selv, sin familie og i sine bedrifter. Når vi nå legger frem konjunkturbarometeret, så var vi alltid veldig spent, men ekstra spent nå. For nå har altså norsk økonomi, etter det kraftigste fallet i fredstid, kommet seg litt opp, men den videre ferden da for å skape enda mer aktivitet og få enda flere jobb, blir veldig viktig. Som Arne var inne på, det er fortsatt mange flere ledige enn normalt, nesten dobbelt så mange arbeidsledige som normalt. Det er fire hovedpunkter som jeg har lyst å legge vekt på i dette barometeret. For det første så handler det om at det har vært et markert fall i aktiviteten. Største fallet i fredstid i Norge, så har vi kommet omtrent halvveis opp igjen, men fortsatt så for norsk økonomi så mangler vi en 3-5% før vi er tilbake igjen til der vi var før korona. Og denne markerte fallet er veldig forskjellig mellom bransjer. Det er et annet poeng å ta med seg. Jeg tror at det er veldig stor forskjell i næringslivet nå, og i bedriftene, hvordan man har blitt påvirket av dette. Ganske mange har jo sett nedgang, men det er stor forskjell i nedgangen, og så er det også noen som har sett oppgang. Det andre punktet går på usikkerheten. Usikkerheten knytter seg både til selve koronasituasjonen, tiltak og ringvirkninger, som hvordan det påvirker for eksempel oljepris, hvordan det påvirker våre eksportmuligheter. Det siste poenget er, eller hovedpoenget i barometer, er selvfølgelig hva venter bedriftene nå. Veldig spent, men der er det dessverre, må man si, vi hadde håpet det skulle være bedre tall. Det er lave forventninger for 2021, og det må vi nok ha med oss inn når vi planlegger fremover, at i snitt i hvert fall så er det planlegg i bedriften med omtrent uendret aktivitet, omtrent uendret ansatte. Så skal jeg gå litt videre i detaljene i dette, men før vi gjør det, så skal vi bare se litt på hvordan det går i verden rundt oss. Verdensøkonomien også ble kraftig påvirket av korona. Begynte jo litt grann av Kina, spredte seg til Europa, så videre til USA, så videre til en del andre land, Sør-Amerika, Afrika, og så har vi sett en bølge 2 i Europa. Og det er også en påminnelse om at dette er ikke over med det første. Vi har sett i Norge også enkelte byer som har fått en gjenopplussing. Ser vi på verdens bedrifter, og dette er litt tilsvarende eller sammenlignbart med vårt barometer, så ser vi kraftig fall, særlig for service, og en god del fall for industrien, så har det kommet seg opp igjen, men det er ikke så langt over den nøytrale 50-stregen. Og vi ser at liksom den der bedringen som vi så i sommermåned, den har også avtatt for verden. Vi kan også bare legge til at i forhold til verden så er det mye annet i tillegg til korona. Det er et presidentvalg, det er en handelskrig, det er brexit, så det er viktig å ha med seg at vi lever i en usikker verden også. Når det gjelder norsk økonomi, så hadde vi en kraftig nedgang, og det ble tatt ganske kraftig tiltak for å dempe koronautbredelsen. Samtidig så ble det gjort mange støttepakker, og i Norge så er vi
på et vis heldige. Vi har et oljefond som gjorde at vi kunne bruke mye penger. Vi har et system med høy tillit mellom partene som gjorde at det ble, vi fikk dempet nedgangen. Så i sum så er norsk økonomi, selv om det er en ganske bratt nedgang, så er vi altså, der Norge har nedgang på 3-4%, så er det mange europeiske land som har en 8-9%. Det som utfordringen nå er at aktiviteten har ikke kommet skikkelig tilbake igjen, og det er nesten 100 000 flere ledige nå enn før korona. Og det blir en utrolig viktig jobb fremover, å få de i aktivitet og tilbake igjen i jobb. I barometeret så spør vi både om utvikling på 3-måneders horisont og 12-måneders horisont. Og på 3-måneders horisont så ser vi at hovedbudskapet er at det er nær sideveis utvikling, både siste 3 måneder og neste 3, men store forskjeller. Og bare for å illustrere det, denne indeksen går jo da på andelen positive bedrifter, og vi ser at det er omtrent sideveis totalt, sideveis i fylkene, industri og olje også nok så sideveis, og detaljhandelen ser vi markert oppgang. 74% så rapporterer om oppgang siste 3 måneder, mens innenfor kultur, innenfor reiseliv, innenfor transport, så er det lave indekser. Så det er veldig store forskjeller nå mellom delbransjer. Og når det gjelder sysselsetting neste 3 måneder, så ser vi omtrent flatt fremover, litt høyere i Oslo enn i Rogaland, er for eksempel 51%. Det betyr at omtrent nær uendret sysselsetting. Litt forskjeller mellom bransjer, industrien og varehandel trekker opp, mens olje, reiseliv og kultur trekker ned. Går vi inn da på Rogaland og ser på de siste 12 månedene og hva som forventes de neste 12 månedene, så ser vi et interessant bilde. Hovedindeksen som måler flere delindekser er på nær nøytralt. Men en god del nedgang ser vi jo allerede er bak oss. Ser vi da fremover, så ser vi på årsverk. Der ligger vi også litt over 50, men ikke veldig mye, som vi kan si i hovedsak, den er uendret sysselsetting. Omsetningen også litt av vekst. Norge tar seg opp igjen, men den er ikke like høy som vi kanskje skulle håpe på. Lønnsomheten har kommet godt tilbake igjen. Investeringer ligger under 50. Det betyr at bedriften er nok varsomme med investeringer, og det er ledig kapasitet også. Og ordreserven er omtrent sideveis. Så for Rogaland sin del så indikerer dette nok så flat utvikling da, neste 12 måneder etter et markert fall de siste 12. Oljeaktiviteten er fortsatt veldig viktig for norsk økonomi, veldig viktig for de mest oljetunge fylkene langs kysten. Og det vi ser her er at indeksen, hvis du har ingen oljeomsetning, den er på 52, altså forventningen for de neste 12 måneder, litt over den nøytrale 50-stregen. Men til mer oljeomsetning du har, til mer demper blir forventningene. Har du mer enn 1/3 av omsetningen din mot olje, så er indeksen nede på 42. Så vi ser jo at dette indikerer en nedgang innenfor oljeaktiviteten eller oljerelaterte bedrifter de neste 12 månedene. Og ser vi på delindeksen, da, hva er det dette 42-tallet består av? Jo, så består det av et kraftig fall. 30%, kun 30% som melder om bedring de siste 12 måneder, og det vil si 70% har hatt nedgang. Så litt kraftigere fall enn kan vi måle på mer sånn offisielle indekser på hva som skjer på norsk sokkel. Fremover da, så ser vi at årsverk omtrent stabilt har nok med at de har en fleksibilitet og kanskje har vært varsomme med bemanningen i en god tid. Omsetningen ventes å falle noe, lønnsomheten også, litt grann under 50. Investeringer er på vei ned, og ordreserve er kanskje den. Det er en slags vendepunktsindikator, for hvis ordreinngangen faller, ja, da er det jo bare tidsspørsmål før aktiviteten faller noe. Så den er litt sånn faretruende, litt bekymringsfull, kan vi si. Kyrre, dette gikk jo raskt, men det er jo viktig å få fram at denne presentasjonen, den vil også legges ut på vår hjemmeside. Det er riktig. Og når du har fått presentert dette, så kunne jeg veldig gjerne tenkt meg å fått stilt deg, Tone Grindland, direktør i NHO Rogaland. Hva sier disse tallene deg? De sier meg ganske mye, men det er ikke så mange overraskelser, vil jeg vel egentlig si, i de funnene her sammenlignet med det som jeg opplever er virkeligheten i Rogaland, som jo jeg kjenner best. Og det er sånn at jeg opplever at akkurat nå er vi inne i et veldig stort sprik. Og så er vi inne i en situasjon der vi både har det som går på å håndtere koronasituasjonen, samtidig som vi har begynt på et nytt tiår og skal ha det lange bildet. Og den kombinasjonen, den er jo litt krevende, både for oss som mennesker, men også for bedrifter som planlegger, og planlegger for hva da? Og der opplever jeg at det ganske sånn på tvers av bransjer er mye kortere horisonter for det å tenke hvor lenge skal vi klare akkurat dette, hvor lenge skal vi tilrettelegge for akkurat dette, i stedet for at den også tenker det lange. Så det er en kjempeutfordring å håndtere både kort og lang sikt.
Så jeg tenker at denne forskjellen mellom bransjer, den ser jeg mest målt opp mot forventninger om konkurser, forventninger om oppsigelser som bedriftene selv rapporterer og som vi er kjent med gjennom vårt arbeid. Og der skiller jo reiseliv seg veldig negativt ut sammen med kultur. Og reiseliv har vi veldig mange sysselsatte i her i Rogaland, for det er næring som vokser. Og på sist medlemsundersøkelse vi gjorde, så vi at Rogaland lå dårligere an når det gjelder forventning om konkurs og oppsigelser i reiseliv enn resten av landet. Og det bekymrer meg veldig. Det bekymrer meg også fordi at dette er en bransje som sysselsetter veldig mange som ikke nødvendigvis kan flytte rett over i en annen bransje. Så det er et inkluderingsperspektiv der som er viktig, og et perspektiv som også handler om det å unngå langtidsledighet. For det er jo fortsatt for mange arbeidsledige og permitterte i Rogaland, ut fra hvordan vi ønsker at det skal være. Men når du ser disse tallene her, og vi vet at veldig mange andre arbeidsplasser eller bedrifter har sånn indirekte avhengighet knyttet til oljeindustrien. Og når vi ser så lave tall som ordrereserver ned på 30-tallet her, bekymrer det deg enda mer? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Og så samtidig så er det sånn at vi visste i fjor på dette tidspunktet, ut fra om det var Rystad sine analyser, eller om det var konjunkturbarometer, eller om det var forventninger om etterspørsel av olje globalt, at 2022 var et brekkår. Og det må vi huske på, det vi visste i fjor. Så sånn sett er det jo ikke noen overraskelse, men det er jo ganske dramatiske tall allikevel. Nå har vi jo utsikt ut fra bygget her over på et prosjekt som putler går ganske godt på andre siden, at det er akkurat nå. Men der igjen, vi må ha langsiktigheten inne. Men så er jeg glad for at vi så, når vi gjorde dette her kommune-NM som en måling av hvor næringsvennlige og aktive kommunene i Norge er, så vi at på næringsvariasjon så ligger Rogaland høyest av alle. Og det sier meg også noe om at vi har ganske mange bein å stå på. Og så er det mange av de som er oljeavhengige, men veldig indirekte mange av de. Så det er en kjempeviktig næring, men det er en næring som har visst kommet til, altså forutsetningene for næringen kommer til å endres. Og vi vet også at vi har noe annet som kom veldig sterkt i 2019, nemlig klima, diskusjoner og spørsmål, og dette med å kutte CO2-utslipp. Litt i forhold til dette, Køre, som Tone nå sier, og du ser et tall her på 36% på ordrereserver. Jeg kan ikke huske jeg har sett et så lavt tall på ordrereserver, altså hva de har i bøkene de neste 12 månedene. Hvordan opplever du dette? Og hva tenker du mest, først og fremst på? Det som Tone sier, at sånn i de par siste årene så har vi tenkt at olje og på et eller annet tidspunkt kommer til å falle, men 2019 ble et veldig bra år da, med god aktivitet. Det var liksom det året vi begynte å komme skikkelig tilbake igjen, etter noen tøffe oljekriseår. Og mange begynte å puste mer med skuldrene og tenke nå. Og det som skjer da også, når du har litt medvind, litt økt aktivitet, du kan jobbe på andre områder også. Og hvis vi tenker at vi skal gjøre andre ting enn bare olje frem og bruke kunnskapen og kompetansen, så korona er på en måte et slag inn mot de andre alternative næringene også. Vi ser havbruk har vært en viktig sak, men det er klart at sånt, okay, det går greit der, men den også dempes jo av korona, fordi at det selges ikke like mye på restauranter og hoteller av laksen lenger. Hvis du ser på infrastruktur, er jo et område man har gått mot, men der er det kanskje fortsatt bra aktivitet, men møter litt mer sant, prioritering, hvordan skal statsbudsjettet prioriteres. På eksportsiden så er det jo helt åpenbart at det er vanskelig å treffe og nå nye markeder når det er reisebegrensninger, etablere kontakt eller vedlikeholde kontakt, sånn at vi må ikke glemme det at selve oljebanen har blitt nedjustert, men de andre alternativene også, er korona påvirket eller olje påvirket eller sant, i hvert land så veldig mange store markeder nå sliter jo en eller annen forstand fortsatt med korona sånn sett så er det en vesentlig mer krevende enn hvis det hadde vært bare ok, olje går litt nedover mens de andre markedene går bedre sånn som vi så i 2015 og 2016 og 2017 var jo at olje hadde jo muligheter faktisk til å omstille seg og derfor for norsk økonomi så dempet det oljenedgangen en god del i de årene. Så hvis jeg forstår deg da rett, Tone, og litt utifra det Køre sier, så er det viktig å ha de lange brillene på seg, for der ligger også et mulighetsrom her.
Ja, det gjør det. Og så er det noe med å huske hva vi faktisk kan og er gode på også. I Rogaland har vi høy grad av kompetanse, igjen målt nylig i dette kommune-NM som vi gjorde, spesielt knyttet til yrkesfag. Og det er sånn at 6 av 10 bedrifter rapporterer at de har et kompetansegap nå. Det er et mål som vi har satt i et veikart som vi nylig lanserte, et veikart frem mot 2030, at vi må kunne tette dette kompetansegapet og halvere i alle fall mengden bedrifter som har et så stort kompetansegap. Og så har vi veldig høy grad av tillit. Det kan kanskje føles etter alle tiltak og alle restriksjoner som om den slites på. Men vi er et land med høy grad av tillit og politisk stabilitet, selv om vi står i en valgkampstart. Og det er noe vi må huske på når vi går inn og skal tenke fremover, at vi kan klare å få til løsninger i statsbudsjett, altså på løpende bånd med reviderte og nye statsbudsjett, med bruk av oljefondpenger, og det er noe med at vi må klare å tenke at vi er et land som er godt rustet med de folkene og den samhandlingen vi har, for også å gå inn i en fremtid som ikke vi er kjent med akkurat nå. Tusen takk til deg, Tone. Kyrre, ta oss videre i undersøkelsen. Det skal jeg gjøre. Bare sånn for å runde den som Tone var inne på med tilliten i norske samfunnstiltak, så er det klart at regjering og storting var veldig raskt på og har gjort kraftfulle tiltak for å hjelpe økonomien gjennom dette her, og det har vært viktig for å dempe nedturen for mange og skapt en trygghet for at det norske systemet også kan håndtere denne type kriser. Når vi går inn på bransjer, så er det vanskelig å komme utenom det som har skjedd innenfor varehandel og spesifikt detaljhandel. Og det handler om at hvis vi ser på strukturen i norsk økonomi, så har vi brukt stadig mer penger i utlandet. Vi har dratt på mer ferier og mer forretningsreiser. Og når det nå blir stengt, så er det klart at en stor pengesum som vi har brukt tidligere ute, har blitt tilgjengelig for hjemme. Det er nesten 100 milliarder kroner, eller i fjor brukte vi 130 milliarder i utlandet, og en stor del av det vil ikke brukes utlandet i år. Så det er den ene faktoren. Andre faktoren er selvfølgelig lave renter. Vi har fått satt ned renter fra 1,5% til null. Så nå er renter kommet ned til rentebunnen, kan vi kanskje kalle det nå. Det skal nok mye til at vi kommer lavere, men uansett, det gir en god stimulans. For alle som har lån, så virker jo det, får man jo lavere rentekostnader. Og i tillegg så er det en del tjenester som har brukt penger på før, som ble stengt ned, og som delvis fortsatt er stengt ned eller begrenset, som gjør at den umiddelbare tilgangen eller lommeboken som ser på lommeboken, så har den blitt, jeg skal ikke akkurat si større, men vi har fått forbrukt mindre, litt sånn tvangssparing kanskje, kan vi si. Men en del av dette har da blitt spart, men en god del har blitt brukt, blant annet inn mot varehandelen. Og vi ser jo enkelte varekategorier innenfor hus og hjem, elektronikk, har steget 20-30%. Så det har vært markert oppgang. Så det, og det som skjer innenfor bolig, hytter, biler, båt, tror jeg ikke mange økonomer trodde kom til å skje når vi sto midt under koronakrisen 13. mars. Og den begynte, men uansett, det viser også at den norske lommeboken, der har det vært liksom muligheter da, for å bruke en del av disse pengene på det innlandske forbruket. Så hvis vi ser mellom bransjer, så har jeg nevnt varehandel, detaljhandel, men ser vi på industrien først. Vi har vært inne om at olje forventes fall, og derfor er det litt gledelig å se at industrien samlet sett har da andre bein å stå på også, sånn at der har man flate utsikter. Selvfølgelig, vi skulle gjerne hatt den litt høyere, sånn at vi kunne sett økt aktivitet, økt sysselsetting i industrien, men det er mye bedre enn at det fortsetter å falle der som vi var på forrige undersøkelse i mai. Vi skal også huske at industrien ligger i front på forskning og utvikling og bruker mye ressurser på det, sånn sett er viktig for å lede an den omstillingen som vi nå har begynt på i Norge, som kommer til å fortsette de neste årene. Bygganlegg er en viktig sektor. Byggsiden har vært veldig regionvis forskjellig. Oslo har vært veldig bra driv, mens i Rogaland har det vært mer dempet en god stund, som følge av oljekrisen. Litt det samme Vestland og Agder også. Anleggssiden derimot har vært bra, vært mye større infrastrukturprosjekter her i området som har løftet den. Nå ser vi at utsiktene samlet sett for bygganlegg er litt over den nøytrale 50-stregen de neste 12 månedene, så litt høyere aktivitet og noe flere ansatte også innenfor byggeanlegg. Varehandel har vært innom, det er den bransjen som stikker seg ut, og hadde vi trukket ut detaljhandel her, så hadde det tallet vært vesentlig høyere, fordi at her varehandel består av detaljhandel mot private, og så er det da agrohandel mellom bedrifter, og der ligger agro lavere enn detaljhandel. Den siste er en sekkepost bestående av offentlig sektor, det er det nok så stabile utsikter nå, men det pågår jo en diskusjon om
hva som skjer med budsjettene på kommunenivå, på fylkeskommunenivå, og andre måter å kanalisere penger ut i økonomien via offentlig sektor gjennom statsbudsjettet. Og sånn sett så blir det også interessant å følge den debatten videre om kommunene liksom har nok penger til å både stå i spagat med økte koronautgifter, altså tiltak i forbindelse med korona, lavere skatteinntekter, og så forventer nok mange nok at kommunene faktisk skal bruke mer nå på å motvirke og dempe nedturen eller skape økt aktivitet fremover med infrastrukturprosjekter, for eksempel rehabilitering av bygg. Innenfor denne her så er også reiseliv, kultur, transport, som jo er den delen som fortsatt er mest utfordret. Og så kan vi si at for en del av disse sektorene så er man dratt så langt ned nå at det antagelig så ligger mange på sideveis, men fra lave nivå, så er det ganske stort forskjell, selv om en sånn endringsindeks kan ligge nært nøytral, så er det fra veldig forskjellig nivå. Og så er det et område som vi har jobbet mye med de siste årene, og mange bedrifter har gjort, det er bærekraft. Og derfor så var det viktig for oss å ha spørsmål om dette under korona, for det er noe med å holde blikket langt nok frem. Det skal være et liv etter korona, ikke påvirker økonomien like mye som i dag. Og det vi ser er at bedriften fortsatt er veldig opptatt av bærekraft. De sier at 98% sier at de skal jobbe like mye eller mer med bærekraft fremover. Så det er jo veldig bra at dette er et fokus i mange bedrifter. Og så er det nok litt ulikt hva bedriftene legger i det og hva områder innenfor bærekraft er de jobber med. Men generelt så er det veldig bra trykk på det. Og så er det også sånn at 85% sier at arbeidet med bærekraft er viktig for de strategisk sett. Så, og her har det vært en ganske betydelig bevegelse de siste årene, både når det gjelder klimamålene, men også de generelle FNs bærekraftsmål, som flere og flere bedrifter da implementerer i strategien sin. Men jeg har tidligere nevnt dette her med nye bein å stå på. Hva er egentlig omstilling i praksis? Jo, det handler om å bruke den kunnskapen og kompetansen vi har til å gjøre noe nytt, skaffe oss nye forretningsområder, og da i en sånn bærekraftsdimensjon inn mot områder som bidrar til en mer bærekraftig verden. Der ser vi jo at det jobbes veldig mye med nye forretningsområder. Fornybar energi er jo et åpenbart område der Norge, både som følge av naturressurser, har godt fortrinn, og så ser vi også nå, på en måte, i forhold til kapitalen, at den også er bevegelse i den retningen. Oslo Børs fremstår mer og mer som en fornybar børs. Jobbes mye med energisystemer. Interessant i forhold til statsbudsjettet nå at det blir en endring innenfor vannkraften som gjør det, hva skal vi si, mer lønnsomt å gjøre investeringer innenfor vannkraften. Havbruk skjer det mye. Verden trenger mat. Dette er en effektiv måte å produsere mat og proteiner på, og Norge har et fortrinn der. Vi ser også på infrastruktur, så hvis vi skal, det handler jo selvfølgelig både om å binde bo- og arbeidsregioner sammen, binde Norge sammen, men det handler også om effektiv og bærekraftig transport, kollektive løsninger. Og generelt mer eksport. Det er klart, jeg nevnte tidligere at eksport har fått litt utfordringer, selvfølgelig med korona, men over tid det å kunne bygge andre eksportbein større når olje og gass, når det blir avtagende aktivitet der, blir utrolig viktig. Så det skjer veldig mye også, og det er jo gøy å se på eksempler som der vi bruker kompetansen og kunnskapen til å gjøre nye ting. Jeg må jo si at når jeg så i konjunkturbarometer og ser en oppsummering i forhold til både hvor mange virksomheter, nesten 100% av virksomheten som blir spurt, tenker nå bærekraft, og en stor andel av disse igjen har tatt det inn som en del av det strategisk viktige å satse på fremover. Og så er det omstilling på gang, så det er jo definitivt krefter her som tyder på at det kommer til å bli en grei fremtid også. La meg bare understreke det. Og en av de som virkelig har satset 100% både på bærekraft og omstilling, det er deg, Ole Christian Sivertsen. Du representerer et selskap som heter Desert Control. Og det skal du selv få lov til å si litt om innledningsvis, og så fortell litt hvordan du opplever situasjonen vi er i, og ikke minst den muligheten som dere har sett. Ja, la meg starte litt om Desert Control. For det er 12 millioner hektar med dyrkbare landområder som forfaller hvert år i henhold til FN. Det er altså 2000 fotballbaner i timen som blir til støv og sand. Hvis du legger de fotballbanene etter hverandre, da, så må du faktisk kjøre i 210 km i timen for å holde følge mens de blir til ørken. Det er jo herifra til Kristiansand på en time. Det er bare for å gi litt dimensjoner om et av de problemene som vi adresserer fra Norge.
Og vi et selskap som har en visjon om å bidra til å gjøre verden grønn igjen. Og det skal vi gjøre gjennom å stoppe og reversere denne ørkenspredningen og forfallet av livsviktige toppjord. Hvordan gjør vi dette? Jo, det gjør vi med kompetanse fra denne regionen, med kompetanse fra oljevirksomheten. Og la meg si litt om teknologien og produktet som vi jobber med. Fordi det vi gjør, det er at vi beriker jorda med komponenter som mangler. Veldig ofte så er det leire. Leirerik jord, den har høy motstandskraft mot tørke, holder veldig godt på vann. Men det å blande leire ned i jorda, kan du tenke deg, det er ikke noe enkelt. Så der har vi brukt norsk kompetanse, oljekompetanse, til å utvikle en prosess som kan gjøre leire om til en flytende væske, nesten like tynn som vann. Denne væsken vanner vi ut på overflaten, og så gjør tyngdekraften resten med å trekke disse ørsmå leirpartiklene ned. Og så binder de seg til hvert enkelt sandkorn i jordsmonnet nedover, og det skaper en jordstruktur som holder på vann akkurat som en svamp. Og den prosessen kan da rehabilitere forfalte områder, kan gjøre ørkener grønne, og det kan redusere vannforbruket for grønne økosystemer med inntil 50%. Så som jeg sier, der er det jo et godt eksempel på dette med omstilling. Fordi dette med å gjøre leire flytende, det har vi jo gjort siden vi begynte å bore etter olje. Det har vi i teknologier som drilling mud. Den er ikke direkte anvendelig i de grønne økosystemene. Men der har vi altså omstilt kompetanse fra denne regionen og fra en kompetansesektor som er ekstremt gode på her. Og bruke det til ting som løser store utfordringer ute i verden. Utrolig. Og dette er jo ikke bare teori. Dette er jo noe som dere også nå har testet. Det fungerer. Kan du si litt om det? Ja, vi har testet det. Det fungerer. Det er jo ganske mange år med forskning og utvikling og testing av dette i forkant. Så vi har brukt disse årene til å validere at denne flytende væsken fungerer. Det er ganske komplekst å få væske ned i bakken når du begynner å introdusere partikler som leire i det. For du ønsker jo ikke at du skal ha et lokk med leire på toppen. Det er jo en grunn til at vi også bruker leire i tekopper og ting og sånn. Den holder jo virkelig vann. Så det er jo ikke den form for vann vi skal holde i bakken. Så det har vært mye testing og utvikling for å få til dette her, med bruk av denne type kompetanse. Og de siste to årene nå så har vi kjørt uavhengig validering med internasjonale forskningsorganisasjoner. Det har vi jobbet med et selskap som heter International Center for Biosaline Agriculture, og kjørt tester. Og nå det siste prosjektet vi kjørte, midt i covid-19-tiden, så gjorde vi en parsell av ørken om til en grønn oase med kornaks på 2,5 meter, og det var vannmeloner og zucchinier og frukt og grønt som en oase i ørken. Og det du egentlig trekker frem, det er at denne regionen, eller Sør-Norge som sådan, har et fortrinn med hensyn til at det er kompetanse som vi bruker for å kunne løse et problem som ikke nødvendigvis finnes her hos oss. Men det er jo kompetansen du egentlig eksporterer og bygger en bedrift rundt det. Absolutt. Det er kompetansen fra denne regionen. Vi har en unik kompetanse. Vi har en unik leverandørindustri. En leverandørindustri som er blitt skolert av en av de mest krevende bransjene i verden. Så jeg vil si at i denne regionen har vi verdens beste leverandørindustri på mekanisk side til å bygge ting som kan brukes i helt andre områder utenfor regionen. Vi har en kompetanse, vi har et universitetsnivå som produserer talenter på dette. Vi har en kontekstuell intelligens til å se sammenhenger om hvordan vi kan bruke den kompetansen som er utrolig verdifull på globale settinger. Og så er det jo det med å gjøre ting her som kan eksporteres og som kan gjøres noe ute for å adressere problemer andre plasser. Og samtidig tenker jeg på det at problem som en liten forurensningsfaktor eller et eller annet som skjer i Wuhan kan plutselig stenge ned hele verden. Og sånn er det også med klimaproblem, forfall av jordsområder og så videre. Så det at vi adresserer ting ute som er relevante for oss her, med at vi bygger et industrieventyr i regionen her, som leverer dette ut i verden, og så løser vi globale problemstillinger før de banker på døra her hjemme. Tusen takk til deg, Ole Christian. Utrolig interessant, og det blir spennende å følge deg videre. Lykke til. Mange takk. Kurra.
fortsetter du. Jeg ble litt målløs, jeg. Det er forfriskende, og jeg tror det er veldig viktig for mange av oss å bli påmint om den energien som finnes i det å prøve å løse store utfordringer i verden, og at vi har veldig mye kunnskap og kompetanse som kan brukes til det. Og litt sånn, verden er usikker, sier vi, men det betyr også at den er usikker på oppsiden. Så det er også, tenker jeg, et poeng i disse dager at vi ikke glemmer det at det er muligheter. Og det er jo det, kanskje det som er den viktigste påminnelsen, selv om de neste 12 månedene ikke ser så veldig lovende ut. Når vi hører den fortellingen som Ole Kristian har fortalt oss, så er det jo sånn at det ligger jo et stort mulighetsrom der ute, hvis vi nå velger å utnytte den kompetansen, og satse på å bygge videre rundt den, og skape nye arbeidsplasser, så er det mye som kan gjøres. Fortsett. Jeg er enig. Nå skal vi... Fra å sette på litt bransjevise perspektivet, så skal vi gå inn litt nærmere på fylkene. Vi har jo nevnt indeksen for Rogaland allerede. Og vi skal sammenligne den da med de andre fylkene i vårt markedsområde. Vi er nå både i Vestlandfylket, Agder og i Oslo, som er en bank for Sør-Norge. Og veldig spennende, og da følger de... fylkesvise forskjeller, fylkesvise indeksen. Dette er da hovedindeksen da, som i all hovedsak sier noe om forventet utvikling neste 12 måneder, og den er, som nevnt tidligere, nøytral på 50. Vi begynner her litt før oljenedgangen i 2015 og 2016, og disse tallene fra disse årene er en veldig viktig påminnelse om at Rogaland i den perioden var oljeavhengig. Vi ser våre nabofylker, der det også er mye aktivitet knyttet til olje og gass, lå nærmere den nøytrale 50-stregen. Og en påminnelse av arbeidet som nå gjørs, jeg vil si, i hvert av fylkene, for å sørge for at man får liksom tilstrekkelig nok bein til å stå på, gjerne noen bein som er litt motsykliske til hverandre, noe som kan styrke seg når det ene beinet faller. Blar vi litt videre, så ser vi etter hvert i 2016 og inn i 2017 at Rogaland kom seg godt opp. Det er ganske sånn interessant. Over tid her, litt forskjeller mellom fylkene, men vi ser når Oslo kom inn, for eksempel, at Oslo legger seg litt sånn i øvre skikt her i forhold til de andre fylkene. Det er også en ting vi skal være litt oppmerksom på nå, at Rogaland og kysten har hatt god medvind og god vekst innenfor det oljerelatert og skapt godt med jobber, men også Oslo har mer og mer fått litt sånn hovedstadspreg og blitt en flott og attraktiv by, så det er god konkurranse også blant fylkene og byene i Sør-Norge. Så går vi inn mot slutten av 2019, og det var nok ikke så mange som hadde trodd at vi fikk greie tall på slutten av 2019, men at når vi kom inn i 2020, da skulle dette viruset slå ut store deler av verdensøkonomien og norsk økonomi. Og vi ser et kraftig fall, og plutselig så ble alle fylkene da på nivå med det som var det laveste for Rogalands en del under oljekrisen, altså et betydelig forventet fall. Vi gjorde den forrige undersøkelsen i mai, og fallet var nok enda større hvis vi hadde målt det i april. Så vi begynte jo å utover sommeren også, og se at det kom noe bedring. Og i sum nå pleier vi å ha sånn tromme, hvis vi hadde hatt dette som et vanlig live-seminar, så hadde vi hatt trommevirvel. Ja, Tor Kristian, du kan tromme litt. Og da er bildet sånn. Det vi ser, hvis vi begynner på toppen, er at Oslo, litt overraskende, ligger noe høyere enn Rogaland og Vestland. Når jeg sier overraskende, så er det fordi at korona i utgangspunktet slår jo hardest mot de områdene med høyest befolkningstetthet. Men det kan også godt være at en del av fallet i Oslo er tatt, sånn at du har liksom fått kalibrert inn, og at nå er det noe mer vekstforventning der. Agder også er omtrent på nivå med Oslo. Rogaland litt lavere, og Vestland litt lavere der igjen. Og det vi kan tenke oss for Vestland er kanskje at kombinasjonen av det som skjer innenfor olje, med avdemping der, det som skjer innenfor reiseliv, der det er betydelige utfordringer, slår noe mer der enn for Rogaland sin del. Så bildet nå er at det er litt forskjeller mellom fylkene, ikke de veldig store, og hvis vi skal konkludere litt bredt, så er det at det er omtrent utsikter for uendret aktivitet og ansatte i fylkene, som er målet i undersøkelsen. Ser vi på de fylkesvise delindeksene, så er den største forskjellen på hvordan det har gått, og der svarer Rogaland at det har falt en god del, mens Agder da, har mer uendret utvikling. Så er det litt nedgang i Vestland og i Oslo. Årsverkene er viktige, og de har jeg da vært inne på. De er her, der ser vi omtrent 50 da, for hvert av fylkene.
Investeringsutsiktene gjenspeiler moderate varsomme bedrifter og nok ledig kapasitet på en god del områder. Ordreserven den hadde med fokus på innenfor olje. Det som er interessant å se på fylkene samlet sett, at ordreserven heldigvis i hvert fall støtter opp under et mer sånn uendret aktivitetsnivå fremover, med at det omtrent forventet samme ordreinngang eller uendret ordreinngang fremover. Så vil vi bare avslutningsvis kanskje minne litt om det som vi var inne på når det gjelder privatøkonomi og boligmarked. I Norge så er det veldig mange, det er jo det landet i verden der flest eier sin egen bolig, 85%, så boligmarkedet betyr mye for den enkelte. Og dette fokuset på hus og hjem etter den første liksom umiddelbare koronanedstengning, så ser vi at vi er veldig opptatt av tingene som er rundt oss. Og da etter to og en halv måned så begynte boligmarkedet å våkne til liv igjen, litt sånn skikkelig. Og nå er vi altså i en situasjon der det har vært prisoppgang på 6% i Norge i snitt, litt høyere i Oslo, en del lavere for Rogaland sin del, og Vestland litt omtrent som snittet i Norge. Så prisene er opp i forhold til fjor, og så er det også rekordhøy omsetninger. Så nordmenn har liksom vridd lommeboka si mot bolig, og mot hytter og biler og båter, og litt sånn varehandel, detaljhandel generelt. Og det som er viktig med dette med boligmarkedet, i tillegg til at man eier sin egen bolig, at den verdikjeden i Norge er lang. Fordi at det er både fra de første spadetag og tas til kjøkkenet og TV-en er på plass. Sånn at den er jo på en måte, og vi skal glede oss litt over også at liksom nordmenn har prioritert det, og så er det en liten X-faktor fremover også. For det er klart at hvis gjennomsnittsnordmann blir mer bekymret, så kan det være at han holder mer igjen. Så skal vi runde av litt. Jeg skal bare ta litt sånn, vi har vært innom det, men klart det er risiko og usikkerhet knyttet til korona. Ringvirkninger da både for om det er oljemarked eller finansmarkedet generelt. Vi vet hva som skjer hvis verdens børser raser. Det kan fort få påvirkning for Norges del også. Det er risiko og omstilling knyttet til risiko og usikkerhet til omstillingen. Adferden har jeg vært inne på. Og så er det ganske store geopolitiske spenninger i verden. De var der før korona, og de har ikke blitt enklere å håndtere etter at korona har dratt ned mange økonomier, og der liksom frontene blir enda mer steile. I den første fasen så var det sånn som vi så i Norge, partiene kommer sammen, mens i en del andre land så har man fortsatt ganske store utfordringer. Og med det europeiske samarbeidet, med Brexit og Storbritannia som blir veldig viktig, som har vært viktig for Norge og kommer til å bli det fremover også. Så er det en god del støtdempere, det er lav renta, det er økt oljepengebruk. Akkurat på oljepengebruken kunne vi gjerne ønske oss litt mer. Regjeringen har foreslått 3% i statsbudsjettet til neste år. Det er jo et slags et normalår, men det vil være flere arbeidsledige enn normalt neste år, så kanskje den kommer litt opp. Og så har vi en svagere valutakurs, og sånn Ole Kristian og interessante saker med Desert Control også, at en svagere valutakurs gir oss jo noe drahjelp i internasjonale markeder. Og det siste poenget er jo at vi skal ikke glemme at det jobbes intenst. Verdens flinkeste forskere og miljøer jobber nå med å få fram en koronavaksine. Den vil komme en dag, vi vet ikke helt når, og hvordan helt den vil rulles ut, men sånn sett så gir det oss jo et håp også om at Norge inn i neste år, så vil den være med å bidra til en noe mer normal situasjon. Ok, tusen takk Kjøre for en veldig interessant presentasjon. Da nærmer vi oss slutten, og hvis jeg skal prøve å summere dette opp litt sånn overordnet, litt enkelt, så er det på en måte en utfordring både på kort sikt og på langt sikt. På kort sikt så er det selvfølgelig korona, covid-19, for mange vil det handle om å komme seg gjennom den perioden inntil en vaksine er på plass. Hvor lang tid det tar, er det ingen som vet, men vi vet alle at det brukes mye ressurser på dette nå. Det forskes intens, så jeg har nå tro på at det på et eller annet tidspunkt kommer det, kanskje allerede til neste år. Og så vil det da handle for mange å komme seg gjennom den vanskelige perioden. På litt lengre sikt så er det omstillingen i regionen, omstillingen i Norge fra fossil til fornybar energi. Og så vet vi at vi har store ressurser, vi har mye kompetanse, og så ser vi et utmerket eksempel på at det går an med Ole Kristian i Desert Control, som virkelig bruker sin eksisterende kompetanse på noe helt nytt, et annet sted. Og det er fremdeles mange muligheter der, og for veldig mange andre, sånn at med et land med ressurser, med et land med kompetanse, det er all grunn til å være optimistisk for fremtiden, så får vi så sammen gjennom den vanskelige perioden nå, men dette kommer til å gå bra til slutt. Takk for oss her fra SR Bank og Konjunkturbarometer 3. kvartal 2020.